Thank you for joining us tonight, ladies and gentlemen. Tonight's SmackDown promises to be unforgettable. No doubt, JR. The Rated R Superstar Edge and Mr. Money in the Bank, Mr. Kennedy, are going to lock up here one-on-one in action. We've been waiting for weeks to see this. I can't wait. One-on-one med Mr. Kennedy. Han skal sikkert snakke litt dritt før han før vi møter oss, tipper jeg. Ah, Mr. Kennedy, vi har slått deg så mange ganger tidligere, og det kommer vi til å gjøre igjen. Så han har veldig mye snakk, men ikke klarer ikke å backe det opp i ringen da. Litt som John Cena, egentlig. Han er mye bedre på mikrofonen enn han er i ringen. Definitivt. Skal vi prøve et annet attire, jeg tror. Det er en spesiell begivenhet, og så er det Street Clothes Special Referee. Det tror jeg, det skal vi sikkert være senere. Hvorfor er vi tilgjengelig til å bruke det nå, da? Ja. Jeg vurderer faktisk å bytte purple til blå, for å være helt ærlig. Men vi prøver white, da. Eller skal vi ta klassisk? Nei, vi tar klassisk. Exit the room. You think you know me? Approaching the ring from Toronto, Ontario, Canada, weighing 241 pounds, the Rated R Superstar Edge. Kennedy! Vi ser i hvert fall ikke på hele han trent Mr. Kennedy nå. Nå tror jeg ikke... Ja, altså han pleier jo ikke å si noe annet. Han får ikke lov til å si noe annet announceren, så... And his opponent, Mr. Kennedy! I believe in rewarding my SmackDown... Kennedy! ...which is why tonight's main event, right here in Boise, features Mr. Kennedy. Boise, jeg har aldri hørt om det stedet før, jeg. Against the Rated R Superstar, Edge. Edge! Yeah! Og for, peker du den veien da? Det er ikke den veien som han der bjellemannen er. Men nå står Maria uten. Å nei, nå kommer han til å slå han. Han kommer til å slå han. Ikke gjør det. Ikke gjør det. Du kommer til å treffe Maria. Maria. Ikke gjør det. Hvorfor stopper jeg bare Kennedy der? Jeg gjør det ikke. Du kommer til å treffe Maria. Maria, tror jeg heter. Jeg er sikkert nødt til å gjøre det. Fuck. Han kommer til å treffe henne der. Oh my god, vi ser igjennom... Vi så igjennom gulvet også. Det var ikke jeg som gjorde det. Kan jeg slå den igjen? What the fuck? Åja. Seriøst. Wow. What? Nei. LG er så faen, ass. Der, ja. Mic check. I guess as far as Kennedy's concerned, it's not over. Altså, vi starter på nytt da. Ja, ok. Åh, Edge gir så faen, ass. Han har ikke... Kanskje vi i hvert fall burde sjekke på henne da. Men ja, går det bra? Hun bare ligger der da! Maria, går det bra? Tråkker jeg på henne da? Oi, sorry. Stakkars Maria. Du kommer til å skylle på Edge også, vet du. Enten skylle på at det var Edge sin skyld, eller at han ikke brydde seg nok. Et av to. Nei, jeg vil slå Kennedy på ærlig vis. Det klarer vi også. Null problem.
Det er signature. Og for han både signature og vanlig move på Irish Whip. Som samme greia. Blir ikke det litt feil? Ja, ja. Jeg vet ikke om du kan bytte signature og finisher move til wrestleren, eller til wrestleren som allerede er i spillet. Jeg tror du kan det. For det, han burde vel ha noe annet enn to Irish Whip signature moves, men nei, jeg vet ikke. Høyre på Kennedy, we want tables. Ja, men de kan jo ikke, det er jo ikke noe tables match, det greiene her. The fuck? Get up, Mr. Kennedy. You're gonna get this. Boom! Men nå er det ikke noe... The fuck? Ok, ja. Hvorfor er det ikke noe... dommer i ringen, da? Åja! Oh my god! Så vi bare slåss? Så det skriker på slutten, da. Yeah! Hva faen var det? Where am I? What's going on? It's okay. I'm here. Oh, Edge. Thank goodness. What happened? Try not to talk. Save your strength. It was that Mr. Kennedy. When your back was turned, he attacked you. Just like that. Wham! It was disgusting. How long do I have to stay here? I need to get back to work. Sweetie, you're in no shape to do that. Think of your health. If only there was someone who could sort of fill in for you until you recover, which will hopefully be very, very soon. Well, you could fill in for me. That's a great idea. I just happen to have these power of attorney papers. Sign them, and I'll get back at Kennedy for me. For us. For both of us. Okay, I think that sounds right. I guess. You did the right thing, babe. I'll be back to check on you later. Love ya. Bye. De der møtene de har er så kleine, altså. Welcome to No Way Out, live from Detroit. What a night we had for you. But what a night we also had on Friday. Without General Manager Maria or Edge there to cause trouble, Mr. Kennedy cashed in his Money in the Bank to become the new WWE Champion. The only one more surprised than us was Big Show, who succumbed to a mic check to lose his title. Big Show tapped mot Mr. Kennedy? Wow. Men nå, ja, nå jo vi General Manager da, så får vi se hvordan det går. Good news for you, and I got some bad news. I'm assuming that just having to talk to you is the bad news, so what's the good news? Big Show has decided to invoke his rematch clause tonight, so you get to square off with a 7-foot-tall giant. He's beatable. I proved that while you were away playing doctor. And I think I'll be the guest referee for the match tonight. Says who? Well, that's the other news. I'm the interim general manager. It's all good news, for me, and all bad news, for you. See you out there, champ. ja da, da skal vi, det er nå den der special guest referee outfitet kommer, kommer vet du, ok. Vi kan ta save da. Nei, men altså, jeg vet ikke, jeg bare synes de er så noen av de cutscene i det spillet her. De er jo, det er jo et gammelt spill, men ja, men da må vi bytte til special guest referee da. Special referee. Da er det det vi er i den kampen her. Kennedy to stay champ,
but I also want to punish him. The best thing to do would be to let Big Show beat on him for a while, then take out both of them and drag Kennedy on top of Big Show for the three count. What? The best thing to do while let Big Show beat him, yeah? Then take both of them and drag Kennedy on top of... Ok, så da er det sikkert en sånn cutscene-aktig greie som skjer etter hvert når begge to ligger ned, da. Men skal vi la Big Show... Ok, guest referee Edge, optional go, drag Kennedy on top of Big Show and make the three count. Og da kan jeg sikkert telle så kjapt jeg vil, også. Big Show! Sangen hans er faktisk copyrightet, så da prøver jeg å snakke litt over den. Bla la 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 la, show the night, baby. Skal vi se om det funker. Altså, vi kan jo... Vet du, kan jeg mute... Nei, det kan jeg ikke. Da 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 da. Cranking up! Say la la la! Ba da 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 da. Ja, jeg snakket litt over den. Sangen hans er faktisk copyrightet. Det får bare være. Ariel Kennedy er WWE champion. Altså, jeg liker ikke hvordan det beltet der ser ut i det spillet her, altså. Jeg liker ikke generelt det beltet som John Cena, det designet som han kom med, egentlig. Den spinne-greia i midten. Jeg tror de fjernet spinne-funksjonen etter hvert, men det er fortsatt ikke en tøff... Det er et tøft belte, altså. Vi har vel ikke en egen entré vi, nei. Ja, de har spinnefunksjonen, ja. Det ser så stygt ut. Generelt belte er ikke noe pent. Kom igjen nå, Big Show. Nå er det din sjanse for å fuck den over. You better do your job. Kan jeg gå ut og hente en stol? Sledgehammer, i hvert fall. Jeg vet ikke om jeg kan faktisk... Kan jeg... Det er jeg som er dommer, da, så jeg burde jo kunne det. Jeg skal prøve å slå Kennedy med den. Åh, bomba. Jeg vet ikke om å treffe Big Show, da. Kom igjen, Big Show. Nå må du meie løs på den her. Show is gonna kill you, ja. Satt seg på det. Vær så god, Big Show. Der er de løs på den. Vi må jo skade Big Show også, da, for vi skal dra Big Show, nei, Kennedy opp på Big Show. Høyre på Kennedy, da. Åh! Wow! Dropkick av Big Show. Det tror jeg aldri har sett han har gjort, men greit. Oi! Faen, jeg klarer ikke å treffe noen, altså. Nei, stopp med det. Oi, ups. Ok, nå ligger Kennedy ned i hvert fall. Ja, vi skal ha The Big Show litt da nå. Kan levere en... Vi ser om vi får til det her, da. Jeg mistet han. Swapper-knocker... What the fuck var det du sa for noe, JR? Swapper-knocker? Helsing er de? Au! Fucking bitch. Bør å pinne Big Show. Åh! God. Prøv å bygge opp en signature her, sånn at jeg kan levere den etter hvert.
Har Kennedy i det hele tatt vært WWE-champion før? Jeg tror ikke han har det, ass. Så er den driten her, da. Nei, fuck, jeg bomma han. Det jeg prøver å... Vi får bare bygge opp til en... Hva kan vi dra han oppå nå, tror du? Der, ja. Jeg tror ikke det er nok skada til å få til en pin, men det får bare være. Tell veldig fort. 1, 2, 3! Nå spammer jeg X. When I heard about this matchup and that Edge was reffing, I wouldn't have thought Kennedy would even come out as champion. I assume Edge plans to take the WWE Championship away and will get more satisfaction in doing it from Mr. Kennedy than anyone else. You gotta hand it to Edge, the man is definitely devious. And that's it from No Way Out. We're glad you tuned in, and we'll see you Friday night on SmackDown. Så der, ja. Da klarte vi bonusgreiene. Skal vi se, locker room brawl. Har vi unlocket noe? Some battles aren't fit for the ring. You can now air your grievances with fellow superstars in the locker room. Kommer sikkert aldri til å bruke den funksjonen heller, men det er greit å ha muligheten, i hvert fall.